Og vinneren er... Ida Maria! Ida Maria er en 24 år gammel artist og låtskriver fra Nesna. Hun har tidligere vunnet Alarmprisen og blitt tildelt Statoil Hydro-stipendet i 2008. Utenlandsk presse beskriver henne som et skandinavisk sensasjon og en indie-hit som evner å kombinere rå garasjerock og nynnevennlige refreng. Helvete altså. Vi som står her, vi fire, vi har kjempet hardt. Vi har holdt på en god stund, og vi har jobbet, vi har spilt. Tusen takk. Jeg har lyst til å takke min familie som sitter her borte. Dere. Jeg elsker dere. Jeg har lyst til å takke Jan-Petter Bratland. Jeg har lyst til å takke Anette på Sonett, Anita på Artistpartner. Og jeg har lyst til å takke Råtassene i Waterfall Records. Tusen takk.